Å sykle så sent, så er det ganske vanskelig å holde rattet. Så det er nykk i bildet ut av det. Det går først til 50 km. Vi kjenner ikke det, det blir jo litt gyreffektene på hjulene. Ja. Da har man stilt liten gyreffekt. Ja.
sett. Jo, men hvis vi tar broa på den andre siden, ja. Så kommer vi til Kalimantan, vi trykker til Kalimantan. Ja, ja, jo da.
Ja. Ja, men var det för sent ute? Då måste man vara på den sidan, det är inte nedgång här. Ja, om det är långt upp det. Ja, nej. Jo, det kan vi ju gott göra alltså. Jo, det kan gott det.
Jeg hørte ikke hva du sa, Indre. Nei, var det? Jeg vil tippe nei. Slutt av den veien. Veldig viktig med et fotgjengerfelt. Kan dette gå bra da? Jeg hadde aldri trodd det hadde vært åpen passasje, men det var jo ikke til verst. Container ikke montert. Hva sier du? Nei. Det kan ikke det. Ja, det var det. I denne delen bor det vel ingen? Thank you.
vel nå prøve å bli kvitt uansett de som bor der da. Ja, jo, gjerne det. Gambrinus, ja. Det er litt denne, men det er ikke så langt, så. Gjerne det. Så derfor så har vi legget turen litt annerledes enn planlagt. Det blir altså ikke til å gå via overpreset Montero i dag.